den lokale Eika-banken både bank og trofast følgesvenn. Vi en solid partner som gir deg trygghet. Vi skaper vekst og utvikling for deg og ditt lokalsamfunn. I går, i dag og i morgen. Vi trenger ikke være store I sentrum. Vi der du bor med vår bankfaglige kunskap, også I byen. Vi nær og personlig for å skape en god framtid for deg og dine. Altid ved din side. Våre rådgivere svever ikke bare rundt I nettskyene. Vi møter deg ved bordet for å lytte og bli bedre kjent. Få tillit og innsikt for å stole på hverandre. Uansett hvem du tar vi avgjørelsene raskt og lokalt. Vi ser hele deg. Hos oss du mer enn et kontonummer. Vi gir deg individuelle råd og fleksible bankløsninger. Fordi vi kjenner deg. Vet hva du vil og hva du trenger. Et hyggelig møte. Vi snakker ikke gresk. Din lokale Eika-bank gjør økonomien oversiktlig og forutsigbar. Hverdagen blir enklere, sånn at du kan sove godt om natta. Sov godt.